Ja, kjendisseieteorien, den blir bare sterkere og sterkere. Kjendiser, de hilser på hverandre, selv om de ikke har møttes før. Men likevel er det en kvinne som fortsatt mener noe annet. Kjendishei er det dummeste jeg har sett. Bare løgn alt sammen. Det stemmer ikke at vi kjendiser hilser på hverandre. Hashtag, jeg har ikke opplevd. Marte Sveberg mener altså at kjendishei ikke er et fenomen. Men hvem er egentlig denne Marte Sveberg? Jo, hun har faktisk ledet gigantprogrammer som Skal vi danse, Norske talenter og Jakten på kjærligheten. Likevel har hun aldri blitt hilst på. Gi meg bagen min. Bli med, vi skal hjem til Marte Sveberg og konfrontere henne. Håper hun er hjemme. Ja, nå er jeg på vei til Marte Sveberg for å se om hun tør å stå for de kritiske tweetsene hennes ansikt til ansikt. Hallo. Er det vår spalte som er løgn? Eller er det noe med Marte som gjør at ingen hilser på henne? Er hun en kjendis i det hele tatt? Dette er Hard Talk. Marte Sveberg, du mener at jeg lyver i mitt program når jeg sier at alle kjendiser hilser på hverandre. Ja, det her vet jeg jo av erfaring, og faktisk så opplever jeg at det er helt motsatt. Jeg synes at folk i Norge er ekstremt dårlige til å hilse på hverandre. Det er rart, og kjendiser er spesielt dårlige. Du har ikke tenkt på at det kan ha noe med deg å gjøre. Ansiktet ditt er veldig udefinerbart, og at det kanskje er det som er grunnen til at du aldri har blitt skikkelig kjendis. Men altså, jeg har ledet programmer som Skal vi danse, Norske talenter. Ja, jeg hører hva du sier. Vi kan se på et lite klipp som jeg har med. Ja. Vet du hvem dette her er? Nei. Nei. Vet du hvem dette her er? Nei. Nei. Vet du hvem dette her er? Nei. Ja, men de her folka har ikke sett programmene jeg har ledet. Ja, da har jeg et klipp til her. Har du sett Norske talenter? Ja, nei. Skal vi danse? Selvsagt. Kjenner du igjen hun her? Nei. Hva er det? Ja, du snakket jo i hvert fall om kjendiser i ditt program. Dette er jo helt vanlige folk. Gud vet hvem de folka her er. Hva er ditt forhold til kjendisen Jon Brungot? Ja, Jon og jeg jobbet sammen på Norske talenter to sesonger, så vi ble jo kjempenære venner. Ja, da har jeg et klipp til her. Kjenner du igjen denne kvinnen? Dere har jobbet sammen i to år. Hun var assistent. Hun var programleder, Jon. Det har jeg aldri sett av før, jeg føler. Ja, det her er jo internhumor. Det skjønner du også. Er dette bare en internhumor du og Marte har? Nei, det er ikke noe internhumor. At jeg ikke vet hvem jeg er enig. Jeg tok en tur til Brøttum, like utenfor Lillehammer, og møtte foreldrene dine, Marte. Kom deg vekk herfra. Jeg kjenner henne ikke. Hva er det som foregår her? Dette er datteren. Nei, nei, gå vekk. Det er jo datteren deres. Den kjæringa der er ikke vår datter. Er det vel? Karsten, er det ikke? Jeg vil ikke ha det her. Dette her er jo datteren deres. Slutt å filme. Hallo, kjenner dere ikke en deres egen datter? Det mest naturlige å gjøre nå er vel å slette de tweetsene. Ja. Så jeg må nesten ha den mikrofonen, den myggen din, jeg. Og iPadene kan du beholde av det her. De trenger jeg ikke lenger. Ok, jeg har et program å lede, så jeg må nesten bare komme meg og gåre. Ja, vi ses. Ja, nå havnet jeg opp på denne stolen her. Hvordan kommer jeg meg ned herfra? Ok, bare gå ned, ja. Jeg skjønner. Vi skal... beklager, nå glemte jeg baggen min hjemme hos Marte Sveberg. Jeg er straks tilbake. Ja, jeg glemte veska... Ja, der er du, ja. Glemte veska min.